Landsmøte, dokumentet «Norsk verdiskaping på norske ressurser» har vært et veldig bra dokument. Sammen med endringsforslagene som har kommet inn, har vi nå fått en god anledning til å diskutere og bli enige om hvordan vi i Senterpartiet ønsker å forvalte våre ressurser. Det er vi som bor her som skal forvalte og høste av de ressursene som finnes i landet vårt. Derfor har jeg lyst til å rette oppmerksomheten om, etter min mening, en av våre viktigste ressurser, nemlig utmarksressursene. Landsmøtet, jordbrukets viktigste oppgave er å produsere mat, og bonden er det viktigste instrumentet. Det står i dokumentet. Den mest bærekraftige og framtidsrettede måten å produsere mat på, det er å lette beiteressursene gå gjennom en ku, en kalv, et lam eller en geit for å bli til mat for oss mennesker. I tillegg så er beiteressursene en viktig årsak til at vi er i verdensklasse når det gjelder god dyrehelse. Verdiskapingen fra beitebrukerne i landet vårt er enorm. Det er en tommelfingerregel at vi kan bruke tre gangen i verdikjeden for matproduksjon. Et årsverk i primærnæring tilsvarer ca. tre årsverk lenger ut i verdikjeden. Dersom vi legger en del andre faktorer til grunn, så er det stor sannsynlighet for at dette tallet er større. Og da tenker jeg spesielt på egenskaper som forteller noe om hvordan råvaren er produsert og hvor den har kommet fra. De senere årene har vi sett en stor vekst i salg av lokalmat. Mat med identitet, mat med tilhørighet. I 2018 hadde denne næringen her en samlet omsetning på ca. 5 milliarder. Dette er mat som for en stor del er produsert på råvarer direkte fra beite. De små og mellomstore brukene i dalstrøka og på fjellet i innlandsfylkene våre henter alle en stor del av ressursgrunnlaget sitt fra dette beitet. Beitenæringen er med andre ord vesentlig og avgjørende for at lokal matproduksjon skal kunne fortsette å være en viktig del av verdiskapingen i distriktet. Vi kan bare tenke oss hva som vil skje med merkevarer og troverdigheten til disse merkevarene hvis bedrifter som Lofotlam, Beito Ysteri og Rørosmeire ikke lenger kan bruke utmarksbeite som troverdig identitetsbygger for sin merkevare. For å bevare disse verdiene så må vi forstå hva vi er i ferd med å miste. Vi kan ikke lette disse viktige verdiene bli overlatt til rovdyr, heller ikke at de skal vernes for all fremtid. Vi må forvalte dem og bruke dem slik at vi kan produsere mat nå, og slik at vi kan ta vare på dem for fremtidige generasjoner. Det er bærekraft i praksis. Takk.